Tobias R. kommenterte: Hvordan fungerer en lighter? Det kommer an på lighteren. Denne lighteren fra Kiwi har mest sannsynlig butan under trykk inni seg, som da eksisterer som en væske. Når du trykker ned, vil umiddelbart væska fordampe til butangass, som er lett antennelig. Og når du trykker ned, så snurrer du på det metalliske hjulet, og det gnir mot et tennstål som produserer en brennende gnist, og voilà, du har en flamme. Men kanskje du har en annen lighter, en sånn en. Den funker på samme måte med at den har en beholder med væske som blir til en antennelig gass når den slippes ut, men den produserer gnisten sin litt annerledes. Du har kanskje lagt merke til at du må bruke litt kraft for å trykke inn knappen. Det er fordi når du trykker inn knappen, så slår du egentlig på en piezoelektrisk krystall med en fjærbelastet hammer, og det skaper en nødvendig mengde spenning til å generere en gnist. Nå kommer et lite triks man kan gjøre med en lighter, men skal du prøve dette, så husk å få hjelp av en voksen, for jeg vil ikke at du skal brenne deg, få blekk overalt, eller brenne ned huset. Vi skal lage en svevende flamme. Jeg åpner opp toppen av lighteren, det bruker jeg et flatt skrujern til å få til, og finner dysen der gassen kommer ut. Dysen skal jeg dekke med blekk, så jeg trenger en penn. Jeg tar på meg handsker, og dekker bordet så det ikke blir blekk overalt. Så åpner jeg opp pennen og tar litt blekk på dysa. Når jeg nå tenner lighteren, vil jeg få en svevende flamme. Og hvorfor det? Jo, fordi reaksjonen mellom blekket og gassen som kommer ut, gjør at det vi så som blå flamme før, nå er skjøvet over til den ultrafiolette delen av det elektromagnetiske spekteret. Og ultrafiolett lys, det kan vi ikke se med det blotte øyet. Og dermed har vi en svevende flamme.